Lennart Vetås sin Nortec stakk av med seieren. Båten hans er sponset av ingen ringere enn HTB Racing, som blant annet sponsor Oliver Solberg og Andreas Bakkerud. Dette er en unik sponsoravtale i norsk sammenheng, og vi tok en prat med Lennart. Bergen Pokerrun, med de som vi hadde med oss, over 100 gjester, så var de superimponert over når vi hadde med oss Mitt Hordaland og alt som der. Så de syntes det var en jæklig opplevelse, for mange har aldri vært med på dette før. Så de syntes det var kjempegøy, og sa det at dette blir med på neste år. Hvor mange var det da? 110 eller noe sånt. Ja. Så det er mange firmaer som ikke har truffet hverandre før, ja. Så får de relasjoner og liksom begynner å snakke sammen også. Så ut av dette her har det kommet veldig mange gode ideer, og firmaer som har blitt koblet opp mot hverandre og hatt et godt samarbeid videre. Er det en modell som ville fungert for andre, tror du? Ja, det tror jeg absolutt. Så til syvende og sist, så tror jeg hvis flere hadde drevet med dette, så hadde det absolutt vært penger i det. Og de hadde fått gode relasjoner til hverandre, sånn at de hadde kommet videre med ting. Kan flere av HTB Racing sponsor? I år så er det tre lovende unge personer da. Det er jo meg selvfølgelig. Og Andreas Bakkerud og Oliver Solberg. Og i tillegg er det en god del go-kart-sjåfører i både små og store klasser, som gjør det veldig bra, og synes det er greit at HTB er med på å dra lasset over der også. Hva betyr det for en ung utøver da? Å ha med seg en sånn type sponsor? Nei, jeg ser jo det at mange vet, de fleste av de unge vet jo ikke hva HTB er for noe, kanskje, men alle går rundt med caps og en t-skjort og synes det er kult å gjøre det, og se for vår del også som kjører go-kart og det der, du har jo muligheter litt annerledes, og du får med deg folk, de og andre samarbeidspartnere på laget, så har du mer mulighet til å prøve å henge med litt og gjøre ting, for det koster å reise rundt, og det er kjekt at de er med og sponsorer litt på det. Ser vi både deg og HTB Racing igjen på sjøen til neste år? Ja, vi har ikke blitt enige om noe sånn, men vi har snakket om Bergen og ting, så vi skal ha et lite møte nå og se, og det er opp til HTB og sponsorene hva de vil gjøre. De er veldig flinke å drive med fleksible ting og gjøre litt forskjellig, så vi får se.